Ja, president, det på mange områder er grunn til å frykte en ny kurs, og på ett område hvor jo er grunn til å virkelig tro det er i klimapolitikken. Det tok ikke mange timer før vi fikk en ny president, for alle henvisninger til klimaendringene var forsvunnet fra hjemmesiden til Det Hvite Hus. I valgkampen så ble det presentert nærmest som en kinesisk, ble klimaendringene presentert som en kinesisk konspirasjon, og nye presidenten lovet å trekke landet ut av Parisavtalen. Om man lykkes med det, det vet vi ikke. Men det vi i alle fall vet er at det lederskapet vi har sett under Obama, Kerry og Clinton, det vil i alle fall ikke fortsette. Og det er grunn til å frykte og tro at det vil bli store kutt i internasjonale klimafinansiering. Det er klart dette må påvirke oss og vårt engasjement. For også i Europa har vi jo sett at det har vært forslag til kutt i klimafinansiering, også her hjemme i Norge. Og det må vi bare konstatere at det kan vi ikke lenger ha. Så mitt spørsmål til utenriksministeren er, hvordan mener han at den nye situasjonen i USA må påvirke Norge og Europa, så vi at vi kan engasjere oss for å sikre et nytt lederskap i internasjonal klimapolitikk? Utenriksminister Brende. President, først vil jeg gjerne si til Trump-administrasjonen at klima som den store eksistensielle trusselen mot vårt miljø forsvinner ikke, selv om du tar det bort fra hjemmesiden til Det Hvite Hus, for å si det forsiktig. Det er en av de store utfordringene i vår tid, klimaendringene, sammen med fattigdomsbekjempelse. Så håper jeg jo at man i tida fremover vil også se at den amerikanske administrasjonen vil fortsette et arbeid med å få redusert de globale CO2-utslippene. Men de første signalene har ikke vært positive, og den nye lederen av EPA, altså Environmental Protection Agency, i USA, har jo heller ikke tro på denne årsakssammenhengen eller sammenhengen mellom CO2-utslipp og klimagassutslipp. Dette betyr at vi må være enda tydeligere, og klimafinansiering blir enda viktigere fra vår side.